unna. Vi står da like utenfor E18, det som, hvor den første ulykken inntraff. Vi har nå kommet bort her, vi kan oppdatere litt om situasjonen, så vi får tatt litt rolig, nå som ting har roet seg ned. Det to biler som det ser ut til har gått i ryggen på hverandre, kjørt ryggen på en annen. Så ligger det altså en dame midt i veien med noe avfall på seg, som brandvesenet og politi mener da er radioaktivt. Som statister og hun selv mener ikke er radioaktivt, så hun ligger der uten å få hjelp. Brandvesenet har nå tatt på seg svære masker, vernemasker og drakter, så de ikke skal få avfall på hendene og på kroppen. Og har nå fått henne opp på en båre og skal nå inn i en sykebil. Det vi vet utenom det at minst ett barn også sendt til sykehus. Det andre barnet var usikker på om det var noe skade, eller om det var en søster, eller om det var en involvert, men det var i hvert fall to barn som ble observert gråtende på vei ut, og en ble da kjørt i hvert fall inn i sykebilen, og så ut til å ha middels skader. Det har også vært to hollendere her som har laget litt bråk for både politi og brandvesen, og vi vet ikke helt hva de gjør nå. Det kan altså se ut som i hvert fall han, føreren av bilen, hadde drukket ganske kraftig. Det kan være snakk om alkohol i bildet her. Vi vet ikke noe mer enn det enn så lenge. Vi oppdaterer tilbake igjen så fort vi vet noe.